Det er noen god tilbakemelding her. Her er det i hvert fall ikke noe ventetid på Johan André Forfang. Vi trenger alle meterne vi kan få nå. Kommer bra ut. Beholde drømmen om medaljen. Ja, se på Johan André Forfang! Oi, oi, oi! Det er bakkerekord! Han må jo over bakkerekorden på 135,5! For et gigantopp! Og så holder han seg på bein også. 138 meter! Oi, oi, oi! Ja, jeg har sagt det da. Forhold, flaks og uflaks. Ja, der fikk vi en, men... Jeg har sagt det så mange ganger. Johan André Forfang er blant verdens beste til å takle akkurat dette. Til å vite akkurat hvordan skien skal være og justere de til forholdene nedover. Her er det masse forskjellige forhold hele veien nedover i bakken. Han utnytter det perfekt, og han gjør alt riktig i landingen. Han kommer ned fra himmelen, og det er nesten umulig å stå, men han setter seg over beina sine og tar imot trykket på huk. Da får han til å stå på 138 meter.